Han pappa, han sa på dødsleiet at jeg måtte gå ned i kjelleren og finne den gamle røde kassen hans. Han sa han hadde noe veldig viktig å ja, noe veldig viktig å fortelle meg. Som han hadde ønsket å ha sagt i alle år. Anyway, jeg har fått med meg hans Edvard med på hjelp med å lete. Så vi skal gå ned i kjelleren nå og se om vi finner det han pappa har snakket om. Yes. Du ser fart i jenter nå på den røde kassen. Jeg får med meg kameramann Jostein her på andre siden av kamera som skal filme. Men Jostein, jeg tror du kan skru av den. Det lyser seg på kamera. Jeg ser det faen. Hvordan gjør man det? Jeg skal vise deg. Sånn, der var lyset av. Som dere sikkert kan se, så har pappa samlet ganske mye rart her opp gjennom årene. Det er jo... Hva vet du, du har på med? Rød ask! Fant du den røde kassen? Det er rød! Den er faen kassen! Au, faen! Ta du og se den! Da er det et band rundt her. Hvorfor svartner han dette tau rundt? Jeg har ikke peiling. Han sa det var noe veldig viktig i en rød kasse. Nei, jeg tviler på det der. Jeg tror ikke det der. Det her er... Gudene vet hva det her er. Ikke tatt så mye på det. Ja, nei, ikke. Du, jeg leste litt om den hele dagen. Gjorde du det? Han var... usynlig blekk. Usynlig blekk? Ja. Tror du faren min, på i alle fall 600 år, har skrevet med usynlig blekk? Jeg vet ikke. Kanskje? Men det er jo bare en måte å finne ut på. Nå har vi gått ut på fotballbanen for å... Men hans Edvard sier han er ekspert på å finne ut usynlig skrift, så jeg skal prøve... Jeg skal gi oppgave til ham. Vær så god. Du vet tydeligvis hva du skal gjøre, så fyr i gang. Det var veldig lett når noen gjorde det, så han kunne jo prøve. Ja. Kan du legge ned på bakken? Kan det bli bedre? Jeg tror det her kan ta litt tid, så vi bare viser det ferdige resultatet. Ja, nå har vi klart å brenne oss et stykke på vei i denne brenneprosessen som han, pappa har satt oss på. Og det vi kan trekke til konklusjoner ut av det vi har fått fram, ganske lite. Her har vi da et skriv, liksom et maleri teknisk sett, eller hvis vi klarte å være litt uheldige i sted og brenne bort et tall her. Det her kan se ut som en opptegnet vei. Og det her kan se ut som en skog. Er det en dal? Jeg vet ikke, det ser ut som. Det ser ikke ut som en dal. Ja. Hva gjør vi nå? Nei, jeg vet ikke. Vi
hvorfor... Hva du tror, Jostein? Ja, vi kjører bort og ser. Kjører? Hvor vi skal kjøre den? Det står ingenting. Nei. Det her, eller svingen her. Og en svingen der. Ja. Kan jo kanskje finne fram likens på GPS. Skal vi se om vi finner... Skal vi... Har du GPS i bilen din? Jep. Det er litt søk. Prøv da. Vi går og prøver det. Vi prøver. Vi prøver å se om vi finner noen sammenhenger. Hva? Ok, ja, ifølge GPS-en til han Jostein her, så matcher de svingene på kartet som han har sett bare driver og leser på. Det er faktisk, det stemmer helt overens med den dalen i Hakkadal. Og så vi har bestemt oss for å legge ut på en, kan du si, en ekspedisjon for å finne ut hvor det her kartet går. Som pappa sa, det måtte være noe kjempeviktig. Så vi er på vei mot Hakkadal. Hva du tror om det, Jostein? Nei, det blir bra. Det blir veldig bra. Ok. Ja, jeg har belte på meg. Har du belte på? Nei, faen. Hva tror du vi finner borte? Hvor det er borte i dag? Ja. Jeg vet ikke. Får jeg se litt på det kartet? Ja. Så her. Jeg er ikke slik. Ok. Det ser ut som... Jeg har prøvd å tegne et menneske her på kartet. Har du noen peiling? Det ser ut som... Og så holder en stav. Stav. Hvor vi skal den, sa du? Hakkadal. Kjæringen med staven. Kjæringen med staven. Det er det verste. Nei, jeg vet da faen. Kjæringen med staven. Det går ikke an. Hvordan gikk den i sangen igjen? Hva var det? Kjæringa med staven, høyt opp i Hakkadalen. Hadde potte rømme, fire merker smør, så hissi. Hadde følt kjæringa med staven, høyt opp i Hakkadalen. Noe sånt. Er det høyt opp i Hakkadalen? Er det ikke kjæringa med staven, også kjæringa med staven? Ja. Og klokka er trent. Hva var det? Tre på natten. Kjørt i ett. Sier Tromsø. Jostein selvfølgelig, han blir jo veldig trøtt, så han kan kjøre døgnet rundt. Satan, André. Hva? Jeg tror faen med det bildet her. Jeg er sikker på at det er kjæringen med staven. Du begynner å tro det du også. Nei, jeg er sikker på det. Se, det ligner faen på det kjæringen med staven. Det gjør det, man kan jo ikke ta feil. Og kartet er jo også datert. 1834. Kanskje det var da kjæringen med staven først ble observert? I det området? I det området, ja. Må være sikker på det. Det må være det. Men hvordan gikk den sangen igjen? Åtte potter rømme, fire melk med smør. Ja. Kanskje det er rett og slett et spor til hvordan man skal få til seg, hva du må si. Man kan få et glimt av. Mulig. Vi har jo kameramann. Vi har en kameramann. Veldig ekstrem og mulig mann. Så... Det er faen meg langt ned her. Jesus. Se hele fjorden på siden her. Kommer den siste stigningen. Siste stigningen. Ok. Hvor søt. Wow! Tror du at de... De selger turistturer til Hakkadalen som hakka møkk? Utebukser, det var kaldt der oppe. Ja. Takk, la deg i sekken som jeg glemte inn der. Du gjorde det, selvfølgelig. Ja. Typisk der. Ja, sant. Har du glemt noe? Nei.
Nei. Er du klar til å gå ut i skogen og lete etter kjæringen i Stavik? Klar som mulig. Jostein, er du klar for å gå ut i skogen og lete etter kjæringen i Stavik? Ja. Veldig bra. Da setter vi i gang. Pass opp, her er en bæk. Høyre eller venstre? Her, rett foran meg her. Ok. Jostein, hei. Hei. Det er ganske utrolig at det første vi møter på her i Hakadalen er en bekk. Ikke en veldig stor bekk, men en bekk nonetheless. Det er ganske utrolig. Det var nesten som kjerringa med sekken. Emma. Hans Edvard, her har vi en sti. Ta og sjekk kartet igjen. Jeg er ganske sikker på at den leder ikke til noen plass. Vi går andre vei. Vi går her. Det er så mange veier. Ja, men faen, hva du har? Du har, hva det er, i perling? Professorgrad. Professorgrad i perling. Du er kameramann. Du er snekker. Hva du ikke er? Godt spørsmål. Jævlig godt. Nei, hva dere sier? Skal vi ta oss en liten pause? Pjarle som har kondis som har Jostein. Ja, Jostein er nesten dødelig. Da kan jeg gå og pisse. Ja, du går og pisse. Jeg må sette meg ned. Faen, jeg har vært på tur i over 6 timer og begynner å bli mørkt ute. Kanskje dette er en ganske god anledning til å vise dere hva jeg har i sekken. Deg også for den sekretær, Jostein. Ja, jeg er spent. For på veien hit så var vi på butikken. Og vi kom til å tenke på hva vi får fram kjæringen med staven. Og da tenkte vi på den sangen. 8 pakker rømme, 4 merk med smør. Så vi går på butikken og kjøpte følgende 2 3 4. Å, vent, Jostein, se her. Det kommer mer. 4 5 6 7 8. Hvis ikke jeg får fram kjæring om staven, så vet ikke jeg. Planen er at vi åpner alle de her på her ute i skogen en plass. Og tenker at kjæringa, hun må jo lukte det her. Da kommer hun. Mest sannsynlig. Nei, sett deg ned, Jostein. Skru av kamera og slapp av. Oi, hva i faen er det? Hva? Hvor? Bak deg! Hva er det Hans Edvard du så? Nei, det var jo... Nei, det kan ikke være han.
du. Ja, men det er jo ingenting, det er jo ingenting her. Og sekken! Maten vår! Kjæringen var faen vært. Men dæven, hun tok faen ikke snipen. Hans Edvard! Hans Edvard! Hans Edvard! Hans Edvard! Hans Edvard! Hjelig. Det er du, Hannes. Hannes. Hans Edvard! Damn, det er fan jakken, Hannes. Han er jakken, Hannes. Han går aldri noen plass uten jakken sin. Heldigvis. Hans Edvard! Tror du han kunne ha gått tilbake? Nei, jeg tror ikke han helt til jakka, altså. Faen, jeg tror han gått tilbake. Han må jo være her en plass. Det har faen ikke så lang tid å pisse. Selvart! Selvart! Nei, Jostein. Selvart! Jostein, vi må komme oss ut herfra. Vi må komme oss ut herfra med en gang. Ja. Hva er det? Jostein. Jostein. Faen, hva er det som lukker? Faen, gå opp. Nei, gjør du det?